Jeg skulle aldri kjøpt de billettene til premieren på Villand. Og vi skulle selvfølgelig aldri gått. Vi, det vil si min kone Betty og jeg, hadde stast oss opp. Ikke mye riktig nok, bare litt. Vi tilhørte den skjødesløse adelen. Vi ville være fine, men ikke for mye. Vi var altså ikke helt stast opp. Jeg hadde for eksempel på meg en brun dress fra Wolsey, sort skjorte, åpen i halsen og de gode gamle semskede skoene. Mens Betty var i kjolen hun fikk sydd hos pikene bak slottet da hun fylte 40. Jeg tror hun ville vise at den fremdeles passet, og det gjorde den virkelig. Uansett, vi, i hvert fall jeg, ønsket å gli ubemerket inn i stimen, og de som har øye for slikt la selvfølgelig merke til oss. Det var jo det som var meningen. Dessuten var det ganske lenge siden vi hadde gått ut sammen. Vi kunne knapt huske sist det hendte. Vi drakk en sherry før det ringte inn. Det summet, som man sier, om den slags snakk som ikke nødvendigvis skal høres, men som skal fylle ut de negative tomrommene. Forventninger lå i luften, som man også sier. Instruktøren, et østerriksk stjerneskudd, hadde vunnet internasjonalt ry for sine dristige oppsetninger. Han børset støv, het det seg. Støv? Var det støv på Villanden? Burde jeg ikke allerede nå ant uro? Det ringte for tredje gang. Borgerskapets, altså vår, forsinkede skoleklokke. Så mye kan jeg si at vi endelig, etter mange års åndelig og politisk forvirring, nærmest for en ørkenvandring å regne, hadde kommet ut av borgerskapet og trivdes der. Vi fant plassene våre. Jeg hadde ikke vært snau. Midt på første parkett. Jeg visste å slå på stortrommet. Betty la hånden i fanget mitt. For en kveld. «Vi spiser på Mares etterpå», sa hun. «Selvfølgelig, først and og så fisk.» Lyset tonte ned. Stillheten steg samtidig. Kanskje det er akkurat dette øyeblikket jeg liker best ved teater. Jeg mener likte. Det er nemlig slutt mellom meg og teatret. Når mørket og stillheten går opp i en høyere enhet, og alt fremdeles kan skje, for ingen skuffelser har rukket å ødelegge stemningen eller knuse, for å bruke et noe dramatisk ord, disse forventningene som ligger i luften, hvor ingenting varer lenge, i hvert fall ikke evig. Så ble teppet trukket til side. Jeg stusset. Scenen var tom. Ikke en eneste kulisse. Ikke et eneste møbel. Ikke så mye som en liten rekvisitt. Og vi som alltid hadde vært så glad i rekvisitter. Jo, jeg burde ha ant uro, men det var for sent nå. En mann kom inn på scenen. Han skjøv en stol foran seg. Helt bort til den andre siden. Det var en ganske slitt lenestol, lysegrønn tror jeg. Dessverre ikke fra Ibsens epoke. Da hadde det jo gitt en slags mening. Den var snarere fra 60-tallet. Noe som i mine øyne var fullstendig meningsløst i denne sammenhengen. Så gikk mannen fram mot kanten og ble stående der og se lenge på publikum. Altså oss. Lenge nok til at det spredde seg en viss uro. Var det snakk om avlysning? Var det nå han skulle komme med den berømte replikken, ifølge tradisjonen ført i pennen av en av Shakespeares samtidige? Er det en legesalen? Hvorfor da denne stolen? Men var det ikke akkurat dette vi hadde betalt for? Å stusse? Måpe, få hakeslepp, bli urolige? Var det ikke dette vi ventet, nemlig det uventede? Mannen var kledd i vanlige klær, noe sjaskete forresten, og det var umulig å si om han var en skuespiller eller om han bare arbeidet i kulissene. Plutselig var det som om han hadde bestemt seg for noe. Han pekte på meg. Samtidig ble en prosjektør vendt i min retning. Jeg var i rampelyset. «Kan du være så snill å komme opp hit?» sa denne mannen. Jeg trodde knapt mine egne ører. «Unnskyld?» Han gjentok spørsmålet. Som nå lød mer som en befaling. Til tross for at han mildnet ordbruken og tonefallet og tok i bruk «vi» som pressmiddel. Vi ville satt stor pris på om du kom opp hit. Jo, han måtte være skuespiller, for han virket både utspekulert og falsk. Jeg innså at stykket allerede var i gang, og ikke minst at jeg var med det.
noe publikum også hadde innsett, for de begynte å klappe, taktfast til og med. Dette ville jeg ikke. Dette ville jeg rett og slett ikke finne meg i. Min første tanke var, har jeg gjort noe galt? For dette var en straff. Slik tenkte jeg. Men jeg kunne ikke huske at jeg hadde gjort noe galt de siste 24 timene. Jeg snudde meg mot Betty, tørr i halsen og ellers ganske nummen. Men der var det liten eller ingen støtte å få, snarere tvert imot hun bare nikket. Og for første gang siden vi ble gift, og det mange år siden, fikk jeg denne snikende og samtidig brå fornemmelsen av at ekteskapet vårt i grunnen var en langsom feiltagelse. «Dette skjer ikke», visket jeg.